det blir. Guttskader og skrubbsår kan også forekomme. Har man pulsåreblødning, så kan man ofte bruke sånne. Det er en enkelmannspakke som ofte har i puten på bilen. Eller man kan bruke et skjall. Det man har. Dette gjør jeg å putte fingret i såret. Kan være uffere, men det får bare være. Du skal stoppe blødningen. Legge på tøy. Bytte plass på det her. Må det være så stramt? Ja, det må det være stramt. Knytter to ganger over sårsted for å stoppe og legge press på. For å så knytte på andre siden. Så viktig å ha skadested over hjertet, så ikke blod hele tiden. Hjertet pumper blod til skadested hele tiden. Og så får man ringe 113 og få en tillegevakt.